Jeg heter Johanna, jeg 21 år, og jeg sangare, og jeg kan ikke oppgjøre i HF i Høydalong. Svalar helsa betyr ikke for meg. Jeg har haft det veldig godt svalarlige, og jeg har haft det veldig sverst svalarlige. Så det er større tøtning for meg at hadde meg sånn gongt, gjøre ting som gjør meg glian. Og jeg skal sette fokus på det positive, i stedet for å sitte inne og sette fokus på det negative. Det er veldig vanligt at man har det sverst. Veldig vanligt at man har det godt. Eller tenk, en rar sånn kjensle at jeg skal være kjetter, at du har kjensler. Hvorfor er det?